Hei alle sammen. Velkommen til videoen om eksponentiell vekst. Og dette har med vekstfaktor å gjøre. Med en endring i prosent, enten en økning eller en nedgang, over flere år. Enten med en fast økning i prosent eller en fast nedgang, men det kan også variere. Og da vi skal se hvordan vi kan regne en verdi som endrer seg med en viss endring i prosent over flere år. Og jeg tar utgangspunkt i penger som man setter i banken, for eksempel 1000 kroner, med en rente på 2,5%. Og vi vil finne ut hvor mye penger vi har om 13 år. Ok? Så først vi kan finne ut etter et år. Hvis vi gjør det på en enkel måte etter et år, da i banken vi har gammel verdi, så 1000 kroner, ganger vekstfaktoren. Og vekstfaktoren det er en økning på 2,5%, det vil si vi har 102,5% etter et år. Og dette er det samme som 1,02. 25 i desimaltall. Så vekstfaktoren er 1,025. 1,025. Og dette er 1025. Så det blir 1025 kroner. Etter to år, da jeg tar nå 1025, som jeg ganger igjen med samme vekstfaktoren. Og da jeg får ca. 1000. 51. Ok? Men da jeg ser at i det 1025 ganger 1,025, så jeg hadde regnet for å finne i etter et to år 1025 ganger 1,025. Med 1025 her, dette her, jeg har sett at det er 1000 ganger 1,025. Så dette er 1000 ganger 1,25. Som jeg ganger igjen med 1,25. Så vi kunne ha regnet det slik, og vi får selvfølgelig samme svar. Så for hvert år som går, ganger vi tidligere verdi med 1,25. Siden det er gått to år, jeg ganger 1000 med 1,025 to ganger. Og dere vet når et grunntall ganger med seg selv flere ganger, kan vi bruke potens. Så jeg kan skrive INDT som 1000 ganger 1,025 i andre. Så da kan vi bruke DT for å finne hvor mye penger vi har om 13 år. Jeg skal ikke regne den verdi, men etter 13 år, da det skulle være 1000 ganger vekstfaktoren, fordi den er fast for hvert år, opphøyd i 13 fordi det er 13 år som er gått. Hvis jeg regner dette fort, så jeg tar 1,025 opphøyd i 13, og så jeg ganger det med 1000, er lik ca. 1379. Beklager. 1379, og det skal være kroner. Ok, så for en størrelse som vokser med en fast prosent over flere perioder, det kan være år, det kan være måneder, det kan være timer. Er verdien etter en periode likt slikt? Så opprinnelig verdi, eller gammel verdi, som vi kalte det for oss, ganger vekstfaktor, opphøyd i antall perioder.
Ikke sant? Og det er for en størrelse som vokser med en fast prosent over flere perioder. Vi skal ta noen eksempler. Det kan også hende at vekstfaktoren er mindre enn en. For eksempel, mengden er, jeg skal ta en oppgave. Mengden av virkestoffet til et legemiddel i kroppen minker med 7% hver time etter inntaket. En pasient får 50 milligram av virkestoffet. Hvor mye av virkestoffet er igjen i kroppen etter 12 timer? Så det går ned 7% hver time. Ok? Så minus 7% hver time. Det vil si at vekstfaktoren 100% minus 7%, det blir 90%. Og 93%, beklager, og 93% i desimaltall, det er 0,93. Så vekstfaktoren er 0,93. Så det er en fast nedgang på 7% over flere timer. Så da har vi en eksponensiell vekst. Så jeg begynner med den opprinnelige verdi, som er 50. Som jeg ganger med vekstfaktoren. Og så opphøyd i antall timer. Og i dette tilfellet, jeg vil finne ut etter 12 timer. Da vi får en verdi som er ca. 21. Så pasienten er igjen 21 milligram virkestoffet etter 12 timer. Jeg tar en annen oppgave. Nummer to. En bedrift kutter plastforbruket med 2% hvert år i perioden fra 2015 til 2030. I 2020 var det årlig plastforbruket 4,6 tonn. Finn et uttrykk for plastforbruket en år etter 2020. Ok? Så da, vi starter i 2020. Vi hadde 4,6 tonn. Og det går ned fra 2015 til 2030. Den går ned med 2% hvert år. Så per år. Så vi må finne et uttrykk for plastforbruk en år etter 2020. Og da det er en eksponensiell vekst. Så vi begynner alltid med opprinnelig verdi i 2020, som vi ganger med vekstfaktoren. Og hvis det går ned 2%, det vil si at 100% minus 2% er 98%, og i desimaltall det er 0,98. Og jeg kaller en antall år. Så da uttrykket er 4,6 ganger 0,98. Opphøyd igjen som er antall år. Nå vi vil finne ut hva er forbruket i 2015. Og i 2015, det er 5 år før 2020. Ikke sant? Så hvis en er null i 2020, fordi det har ikke gått noen år, så en må være minus 5, fordi vi går i fortiden 5 år før. Så da jeg skulle erstatte en med minus 5, så 4,6 ganger 0,98, opphøyd i minus 5, og da får vi et svar som er lik 5,1. Så det var 5,1 tonn i 2015.
Vi kan også regne det slik. Det vi vil finne ut nå, det er opprinnelig verdi i 2015. Jeg kaller det for x. Og så jeg ganger med vekstfaktoren. Og til 2020 har det gått 5 år, så ganger. Og dette må være lik 4,6. Ok? Så nå har jeg en likning, og jeg må isolere x. Siden jeg har en multiplikasjon x ganger et tall, for å få bare x, må jeg dele med 0,98 opphøyd i 5 på begge sider. Og 0,98 opphøyd i 5 delt på seg selv, det blir 1, så jeg kan forkorte. Og da får jeg igjen x er lik 4,6 delt på 0,98 opphøyd i 5. Og når jeg gjør et grunntall med en eksponent i nevneren, kan jeg gange med grunntallet med negativt eksponent. Og det er det som vi hadde brukt der. Så det er litt for å forklare hvorfor det blir negativt. Ok? Nå, hva blir det i 2030? Ikke sant? Da jeg tar opprinnelig verdi, som jeg ganger med vekstfaktoren. Beklager. Og opphøyd i 10 år, fordi mellom 2030 og 2020 har det gått 10 år. Og hvis vi regner ut dette, får vi ca. 3,8 tonn. Så 3,8 tonn. Så for å avrunde dette, for å finne i fremtiden verdi med en eksponensiell vekst, vi tar opprinnelig verdi ganger med vekstfaktoren opphøyd i antall timer, eller antall måneder, eller antall år som har gått. Hvis vi vil finne i fortid, vi ganger opprinnelig verdi med vekstfaktoren opphøyd i en negativ periode. Og eksponensiell vekst finnes mye i matematikk, i fysikk, også i kjemi, også i vårt liv når vi låner penger. Hvordan bakterier dobler sitt antall etter hver 20 minutter hvis betingelser er gode. Og så videre, for eksempel hvis mennesker får litt mer enn 2 barn per par. Antall mennesker øker med et eksponensiell vekst. Så det er mye som kan brukes matematisk for å forklare eksponensiell vekst i noen forskjellige områder. Takk for meg.